Tvers over sløyfa er professorens kjennemerke. De aller fleste helgene så er jeg på reise. Jorunn Hodne er mest kjent som journalist i TV Vest, men nå satser hun på en ny arena. I jobben på TV Vest også, så dro jeg alltid på masse kofferter med forskjellige kostymer, for du skulle gjøre forskjellige reportasjer som krevde forskjellige ting. Så jeg har jo et svært lager hjemme med all slags ting, og jeg er sånn som ikke kan kaste noe. Så. When I fall in love. Den ro som på rykken er ikke med denne gangen, men nå er det svart og hvitt, og så kan jeg lyse etter med rosa, så det blir allikevel rosa. Her er Ingvild, som også er kjent fra TV Vest. Hun er med i bandet. Men nå er det noe galt, jeg får henne ikke opp. Hun er i full gang med å forberede kveldens konsert før den virkelige release-konserten skjer på Sementen søndag. Så i kveld er det jo bare en sånn øvingskonsert som ingen vet om, fordi at... Vi vil jo være flinke når vi endelig skal være på Sementen på releasen, og dermed så har vi en liten turné i forkant for å bruke bergensere og østlendinger som prøvekaniner, fordi at det er ikke så nøye med de. Nå er Jorunn også i gang med å produsere musikkvideo til debutplata si Trespassing. Nå er det et år siden du slutta som journalist. Hva tenker du om det? Jeg savner det jo selvfølgelig litt, men nå får jeg jo gjort litt av det òg i og med at jeg skal lage musikkvideo og sånn. Så savner jeg jo selvfølgelig mest å jobbe med han som står bak det kameraet der. Vi var et radarpar, og nå har du tatt jobben min, så det er ganske merkelig å sitte på denne sida. Jeg kjenner jo at jeg vil jobbe litt mer TV. Det var jo kjekt. Det var veldig spennende å få gjort så mange ting. Men foreløpig i dette prosjektet òg, så får jeg jo gjøre tusen ting. Men nå realiserer du drømmen din om å gi ut plata. Hvordan føles det? Føles veldig godt, fordi at når jeg var på den sida der, så intervjua jo jeg mange andre som hadde denne drømmen. Og realiserte seg sjøl. Ga ut CD og hadde konserter og gjorde det som var deres drøm. Så nå har jeg på en måte vært svanger med dette i 10 år, og nå måtte det ut. Nå måtte jeg gjøre det. Og dokkemakeren har brukt Jorunn sjøl som modell til dokka. Etter jeg slutta i TVS, så begynte en ny epoke i mitt liv, og da tenkte jeg de kiloene jeg la på meg der, har jeg tatt av. Så jeg har tatt av 10-15 kilo nå. Og derfor har jeg fått så lange, tynne bein. Det stemmer helt med virkeligheten. Det gjør jo det. Dette året har hun studert jazzimprovisasjon ved Universitetet i Stavanger. Og samme uke som hun har releasekonsert, har hun òg eksamenskonsert. Og spranget fra journalist til artist har vært stort. Konsertvirksomhet er for mange artister selve ryggraden i karrieren, både kunstnerisk og økonomisk. Og derfor har jeg merch som jeg skal selge. Og jeg har lært mange nye ord i denne popbransjen. Og bl.a. merch, som da er salgsvarer som du må selge etter konserten. For det er jo litt ute å komme med CD nå. Det er jo på vei ut, så det er måten å tjene penger for en artist nå, er å selge ting. Men det er jo litt av dette som jeg syns er kjekt, da. Alt det utenom. Ja, det gjør jo at det er spennende. Og når bandet nå skal på turné i helga, er det mye logistikk som skal ordnes. Jeg må bestille flybilletter og overnattingsplasser, og jeg har booka jobbene sjøl. Og forholde seg til alt dette her, og utstyr og scene og lys og lydmann og ja. Nå kommer pianisten på lydsjekk. Hei, Knut. Hvordan er det å ha Jorunn som sjef? Helt fantastisk. Som sjef, ja. Det er jo den snilleste sjef, da. Ja. Hva skal du ha? Jeg gir dem frihet og ansvar. Det er fordi at de er så godt oppdragne fra før av disse musikerne. Når det begynner nå, da, så må du sette i gang, OK? Jorunn er ei dame som liker å ha kontrollen. Hun har skrevet tekstene og musikken, og har produsert CD-en sjøl, men med god hjelp av Arne Hovda. Og når debutstedet nå kommer tirsdag, er det med skrekkblanda fryd. Nå begynner det å skylle inn over meg at oi, nå skal folk plutselig mene noe om dette.